Hei igjen. Jeg skal forklare litt for deg om lager. På engelsk heter det layers. Om du har Basic Edition, denne gratisversjonen av Studio, så har du ikke den knappen. Og har du Designer Edition, så har du den, men den ligger her nede. Og har du Business Edition, så ligger den her oppe. Og lager, jeg vet ikke helt hvordan du skal forklare det, men du kan forklare det som at det ligger flere papirer oppå hverandre, eller flere overhead-filmer, eller flere vinyler, eller hva jeg skal kalle det. Jeg vil gjerne sammenligne det med gammeldags overhead-filmer for de som var med på den tiden. Også gjennomsiktige plastark, som man så på en sånn her skjerm på veggen gjennom en fremviser. Og hvorfor jeg helst vil se det som overhead-ark, det for at de faktisk man kan ta bort og legge til og se igjennom og sånt. Som for eksempel her nå, så ser det ut som papiret nesten helt tomt. Det bare en adresse her nede. Og det den som kalles adresse, som ligger her borte. Og den det et øye på. Når jeg klikker på dette øyet nå, så forsvinner den. Og du ser det tomme ruter her. Så når jeg klikker på det øyet, så blir den synlig. Og om jeg nå klikker i den øverste her, som heter bakgrunn, så får du se masse smileys. Og disse her et bilde som jeg bare har lagt inn, bare for at jeg ville tegne egne smileys. Så dette her jo bare som et foto, eller det en skjermdump helt enkelt. Det en print screen. Og denne her ligger da som et eget papir. Og på den så ligger det noe som jeg har kalt for mellomlaget, som jeg da har lagt til to sånne her gule firkanter. Og så oppå det igjen så ligger det en som jeg har kalt det for egne, og det altså de som jeg har tegnet selv, med disse her figurene som jeg har her borte i kanten, egne verktøyene her. Så har jeg tegnet disse her egne smileyene her. Så nå ser du altså at det ligger først en bakgrunn, og så på det så ligger mellomlager, altså de gule firkantene. Og på det igjen så ligger mine smileys, og oppå alt det der igjen så ligger den her. Det ser du med at du tar tak i den her nå, og så drar den oppover, så ser du at den ligger oppå alt det andre. Og om jeg nå tar tak i den gule her og drar, så får du se at den ligger liksom imellom. Den kommer liksom havner mellom bildet og de jeg tegner. Og så kan man da ta og slokke og tenne disse her. Legge til å ta bort, liksom. Det det, men det syns bare ikke. Og så kan man dessuten, noe som veldig praktisk, det å låse. Så alle disse her rutene her låserute. Så man kan gjøre synlig og usynlig, og låse opp hvordan man vil her. Så nå når jeg har låst bakgrunnen her, så det veldig lett å ta tak i disse her. Du ser, som om jeg drar her nå, så blir ikke bakgrunnen markert, for den låst. Og så det enkelt å bare plukke ut det jeg skal ha. Og samme om jeg da vil låse mellomlageret, så kan jeg gjøre det også. Da markeres bare smileys nå, ikke den gule ruta. Eller om jeg vil låse den, og bare ta den, så kan jeg gjøre det. Så det veldig, veldig enkelt å sortere opp hva man skal ha i hvilke lag. Dette her jo veldig praktisk når du for eksempel skal lage
skjære ut vinyl, der det skal ligge sånn her lager på lager, så kan man da gjøre det synlig og usynlig hver for seg, og så kan man se, og så kan man skjære ut for eksempel en farge om gangen, og man kan sortere opp og få se og ikke se akkurat det som passer i øyeblikket, og låse og ikke låse det som passer akkurat nå. For det har jo skjedd ganske mange ganger når man ikke har brukt disse lagerne, og har alt som ligger liksom i en eneste stor haug blandet, så tar den tak i helt feil saker. Og så blir man bare irritert for at om jeg bare skal ta tak i disse smileysene her nå for eksempel, så får jeg ikke tak i dem. Da fikk jeg bare tak i den. Og så drar jeg her ute og prøver å få tak i dem. Ja, da blir alt markert, både bakgrunn og den gule og den. Så dette her er veldig, veldig praktisk verktøy, og om man nå for eksempel vil se hvor mange deler disse her egne smileysene er lagd av, som da heter egne her, så ser du et pluss her. Trykker jeg på den, så kan du se at den faktisk består av så mange deler. Man kan jo legge egne navn på alle deler om man vil det. Så og her kan man da ta liksom tak i en ting av gangen, som den her. Nå ble det bare markert en tåre for eksempel. Og alle disse delene her kan man selvfølgelig legge i egne lagre igjen også. Så man kan for eksempel ha flere på hverandre. Man kan ha et lager med, hvis jeg skal zoome inn litt mer her. For eksempel om jeg har disse her tårene her nå da, så tar jeg en kopi av de. Sånn. Så lager jeg et nytt lager, som jeg limer dem inn i. Og jeg får 2 nye der, ser du. Jeg tar låse alt andre her, så vi ikke gjør noe dumt. Sånn. Og da tar jeg tak i disse her, og så kan jeg legge de der, eller jeg legger de her. Jeg vil legge de på de andre her. Litt vanskelig å passe dem inn. Og så lager jeg de lager jeg de rosa for eksempel. Det er ikke så sannsynlig med rosa tårer kanskje, men så bytt. Sånn. Så nå kan jeg da også tenne og slukke de her som jeg vil. Og hadde disse blå ligget i en egen nå, så kunne jeg bare ha slukket de blå, og så kunne jeg lagt på de rosa i stedet. Så kunne jeg bare bytte ut alt ettersom hva som passer. Sånn. Så nå har du en liten introduksjon til lager, og kanskje forstår hvordan de fungerer, og hva du skal ha de til. Jeg skulle aldri klare meg uten det, kan jeg si. For det bruker jeg veldig, veldig mye. Så du kan for eksempel legge alt i en farge i et lager. Ha et med bare alt som er blått, et med alt som er rødt, et med og så videre. Så du kan jo sortere opp alt det du har på bordet, som du vil. Så test og bruk dette her, så blir det nok snart like avhengig av det som jeg blir. Som jeg er, kan jeg si. Ha det greit.